Dette kalles for et radiometer. Hva det for noe? Ja, det faktisk Sir William Crooks. Ja, skikkelig må det være. Han lagde en mølle. Det fire blad på den møllen. Jeg ser det, ja. Svart på den ene siden, blankt på den andre siden. Ja. Når den blir belyst, så vil lyset bli absorbert raskere på den mørke siden, og reflektert på den blanke siden. Når det lyser på, så varmes faktisk molekylene som inne her, luftmolekylene opp, og så dunker de, så her får du et molekylstøt. Ja, og de varmes bare på den svarte siden, og ikke yes. Så mye på den andre siden, og derfor mest... er det mulig å drive den fremover. Den yes, la oss prøve. Se her, se nå. Ja. Ser du det? Jeg ser det. Ja. Altså... Hvor fort klarer vi å få denne her til å gå, da? Da det ganske bra fart. Ja, se her. Ja. Se her, den er kult. Det får en veldig bra fart. Ja, da.